Da starter vi igjen. Og der fikk kom Teresa også, så da kan vi starte. Nå starter vi med personlighetspsykiatri og hvordan kom personlighetspsykiatri inn i verden da. I gamle dager var det jo ingenting som het personlighetspsykiatri. Litt for underlig historie faktisk, fordi at i gamle dager så het vi noe så kranglete som avdeling for dagbehandling og polikliniske tjenester. Så fikk vi beskjed fra sykehuset om at det der måtte skifte navn. Noe mer, og så hva skulle vi hete for noe? Jeg husker godt, jeg stod i dusjen en morgen, så tenkte jeg da at, oi ja, personlighetspsykiatri, ja, avdeling for personlighetspsykiatri, det kunne være tingen. Det var ingenting som het personlighetspsykiatri, det var noe som het personlighetspsykologi. Men så da stjal jeg det navnet, og da og kalte vår avdeling for personlighetspsykiatri. Men når du først kaller en avdeling for personlighetspsykiatri, så må du liksom definere hva er personlighetspsykiatri da. Så tenker jeg, men da må jo være en lærebok da, personlighetspsykiatri. Så måtte vi skrive enda en bok da. Og så skrev vi denne boka om sammen med det da, sammen med Teresa Vilberg og Øyvind Urnes. Og da hadde vi jo da etter hvert et ganske godt faglig fundament gjennom ikke bare omfattende klinisk praksis, men også denne serien som jeg viste om artikler som vi hadde skrevet om alle personlighetstypene, slik at det da sammenfatter dette og gi da dette en helhetlig preg som var annerledes enn andre lærebøker i psykiatri, nemlig å lage en grunnlagsteori. Denne boka er grunnlagt i evolusjonsteori og i utviklingspsykologi og neurobiologi, men har et reflektert forhold til disse komponentene. Har blitt en alldeles utmerket bok som leses litt for lite dessverre. Så de her som ikke har lest den, gå hjem og les. Den er oversatt til dansk og svensk, og burde også vært oversatt til engelsk. Denne var nok sannsynligvis også vesentlig for at vi omsider da fikk et eget kompetansesenter for personlighetspsykiatri. Første gangen jeg lanserte tanken om et kompetansesenter som hadde med personlighetspatologi å gjøre, var faktisk i 1993, og hadde gjort gjentatte forsøk på det opp gjennom, og så kom da gjennombruddet i 2011, og jeg tror nok at denne bidro til at det da også faktisk var mulig å opprette et nasjonal kompetansetjeneste for personlighetspsykiatri, og det altså 2 år etter at begrepet var lansert. Det tror jeg er litt av en rekord når det gjelder i psykiatri og psykologi. Så, men før denne personlighetspsykiatrien ble en realitet, så hadde vi kjørt en randomisert studie på Ullevål personlighetsprosjekt under ledelse av Teresa Vilberg, som sitter der sammen med Torberg. Og den studien som Teresa kjørte, den viste dårlige behandlingsresultater de første årene av den behandlingen vi sto for. Ganske sjokkerende, egentlig. Vi hadde lagt alle eggene i én kurv,
Og da den kurven liksom begynte å synke, så hadde vi ikke noen egg igjen. Og så det, og da et dilemma som leder, både forskningsleder og klinisk leder, hva gjør du for noe da? Altså, tar du konsekvensen av egen empiri og gjør noe med det, eller lar du ting seile? Og vi kunne overhovedet ikke være fornøyd med resultatene av egen klinisk virksomhet. Og jeg besluttet da i samråd med mine kolleger at vi la ned dagavdelingen og den måten vi drev terapi på, reorganiserte og gikk helt og holdent over til mentaliseringsbasert terapi. Og i ettertid var det en svært klok beslutning. Det ble gjennomført fra høsten 2008. Og den gangen var det da helsevis ikke snakk om at jeg selv igjen måtte i mentaliseringsbasert behandling, som jeg hadde gjort tidligere. Det, Anthony var jo den som sto klinisk for måten å drive Anthony Bettner, for å drive terapi på. Vi fikk Anthony over, vi så jo han i praksis, og nå hadde vi masse videoer som vi studerte. Men en ting var jo at MBT fantes som en klinisk praksis, som da det var forsket på i England. En annen ting var hvordan skulle dette se ut på norsk? Var det bare liksom omplassere dette til Norge? Så vi opprettet da en nordisk gruppe for MBT, som da møttes hvert semester. Med, og det var personer fra flere steder i Norge, eller for øvrige var det da Stockholm, det var København, Roskilde, Aarhus og da London. Og vi drev og så på våre videoer samtidig og diskuterte liksom hvordan, hva kjennetegner, hva essensen av MBT. Det fantes ikke noen manual heller på engelsk. Og jeg tenkte det at nå, når vi skal legge om denne gangen her, så skal vi gjøre det skikkelig, slik at vi kan måle resultat av noe vi faktisk vet blir levert. Altså vi må måle treatment, såkalt treatment integrity. Da må vi ha manualer for det vi driver med. Og det var heller ikke skrevet, så da måtte man skrive den også. Og det ble da gjort i samarbeid med Anthony. Først da denne om individualterapi, så denne om psykoedukativ, om psykoedukasjon, psykoedukativ gruppeterapi, som for øvrig er veldig populær. Det, og det vet jo du som driver og forsker på den, du intervjuer pasienter om hvordan de opplever denne terapien. Så både terapeuter og pasienter liker denne psykoedukative delen veldig godt. De slåss om å få være med, og den er 12 ganger, og de synes at den blir nedlagt. For når de skal over i dynamisk mentaliseringsgruppe, så er dette mye mer krevende. Som dere ser, her har Anthony ramlet av. Anthony har jo ikke gruppeanalytisk bakgrunn, så her står jeg da som eneforfatter. Så, og disse manualene har hatt stor betydning for utbredelsen av MBT i Norden. Og det ble da en økende interesse for MBT og stor etterspørsel etter opplæring, og for å imøtekomme da dette opplæringsbehovet, så stiftet jeg sammen da med Finn Skårderud i 2009, Institutt for mentalisering. Og her da fra kurs i den norske opera og ballett, der vi holdt til. Her har jeg fremhevet noen nordiske pionerer som også befinner seg i salen. Tom Remlov, operadirektøren, hadde sans for mentalisering. Tom Remlov mente at det kunne oversettes med forestillingsevne, altså evne til å forestille seg.
Og at dette bandt sammen den norske operaballett og psykoterapi. Opera laget forestillinger, og både operan og vi utviklet forestillingsevnen. Og i forbindelse med stiftelsen så dukket da følgende video opp. Skal vi se da vi får den igjen. Dem halben Lungen die von dem Reformationsrecht sprechen. Im Süden hat er die Franzosen genommen und stößt auf Stahnstation. Der Feind operiert jetzt am nördlichen Stadtrand zwischen Frohnau und Pankow und im Osten ist der Feind bis zur Linie Lichtenberg-Marsdorf-Karlshorst gelangt. Mit dem Angriff Steiners wird das alles in Ordnung kommen. Mein Führer, Steiner. Steiner konnte nicht genügend Kräfte für einen Angriff massieren. Der Angriff Steiner ist nicht erfolgt. Es bleiben im Raum Keitel, Jodel, Krebs und Bund. Das war ein Befehl! Der Angriff Steiner war Befehl! Wer sind Sie? Der Militär hat es verloren! Jeder hat mich verloren, sogar der Bescheid! Die gesamte Generalität ist in 2000 Haufen! Jeder einzige treuer Feigling! Mein Führer, ich kann nicht zulassen, dass die Soldaten die für Sie verrichten! Ist das Feiglinge, verreiter Versager! Mein Führer, was Sie da sagen, ist ungewöhnlich! Die Generalität ist das Geschwanz des deutschen Volkes! Sie ist ohne Ehren! Sie nennt sich Generale, weil Sie Jahre auf Militärakademien zugebracht haben, nur um zu lernen, wie man besser Gabe hält. Daher hat mir das Militär an Antonio behindert. Es hat mich gegen Morgen gegen Widerstand in den Weg gelegt. Ich hatte Blut an den Kamen. Und daher, alle Offiziere respektieren zu lassen, bin Stalin. Ich war nie auf einer Akademie. Und doch habe ich allein, allein aus bester Stand, ganz Europa erobert. Verräter! Von allen Anfang an bin ich so verraten und betrogen worden. Es wurde ein ungeheurer Verrat gehüllt, deutsche Folge. Aber alle diese Verräter werden bezahlen. Mit ihrem eigenen Blut werden sie bezahlen! Sie werden das Opfer in ihrem eigenen Blut! Gerne. Der Befehl ist in den Wind gesprochen. Es ist unmöglich, unter diesen Umständen zu führen. Es ist aus. Der Krieg ist verloren. Aber wenn Sie, meine Herren, glauben, dass ich das Repetit verlassen, irrt es sich gewaltig. Er jagt sich eine Kugel durch den Kopf. Tun Sie, was Sie wollen. Ja, fra spøk til alvor. De manualene som jeg viste har da vært svært viktige for læring og kvalitetssikring av psykoterapien ved Oslo Universitetssykehus. Og hvordan gikk det da med våre borderline-pasienter som siden 2008 hadde fått MBT, sammenlignet med borderline-pasienter som hadde fått tidligere mer tradisjonell psykodynamisk behandling.
Og det er dette som er tema for vår publikasjon i 2014. Og vi var faktisk selv litt overrasket over resultatet at MDT hadde såpass sterk effekt, og ikke minst at terapien klarte å holde på pasientene. Studien omhandlet hele 345 pasienter med borderline-diagnose, og det er den største studien som er publisert internasjonalt. Og i utgangspunktet så er disse pasientene like, altså de som fikk MDT og de som fikk psykodynamisk behandling. I tidligere program, psykodynamisk program, så ser man at 42% dropper ut etter 6 måneder. Altså borderline, det er personer, emosjonelt ustabile personer med ustabile forhold, og all litteratur viser noe om hvor vanskelig det er å holde pasientene i behandling, fordi selvsagt også er ustabile i forhold til behandlingsapparatet og i forhold til terapeutene. Så det første bud er jo da å kunne holde på borderline-pasienter lenge nok, slik at de får den behandlingen som vi antar er virksom, og ikke dropper ut og går over til en annen terapeut og neste terapeut, eller at de tar livet av seg, eller hva de nå gjør. Og som vi ser her, 42%, det kontrasteres med i MBT, så er det 5% som dropper ut etter 6 år. Eller etter 6 måneder, og det er ganske sensasjonelt. Og det er store forskjeller i langtidsforløpet. Blått, det er MBT, og stipplet her er da psykodynamisk behandling. Her er gjerne sånn cut-off i forhold til hva som er klinisk betydningsfullt. Altså det er viktig å få pasienter ned under dette nivået når det gjelder symptomer. Også når det gjelder personlige problemer, det er viktig å få folk over 60 på funksjonsnivå. Ikke minst er det viktig å få folk til, og pasienter til å stole på andre, altså gjøre noe med mistrust. Og hvis vi kvantifiserer dette i psykoterapien, så snakker man gjerne om effektstørrelser. Og det vanlige estimatet, eller det som er vanlig antatt for å være en brukbar effektstørrelse i psykoterapi, det ligger på det nivået som det psykodynamiske programmet her har. 0,8, 0,7, 0,8, 0,9, det vil de fleste terapeuter være fornøyd med. Som dere ser har MBT, det har omtrent dobbelt så stor effekt. 1,79, 1,41. En 46. Slik, og våre resultater, de støtter da opp om andre internasjonale undersøkelser som har vist omtrent det samme. Så MBT fyller et viktig behov for effektiv behandling av de dårligste ikke-psykotiske pasientene i psykisk helsevern. Og gjenfør det jeg da tidligere har sagt om å trekke dårlige lodd i livet, først gjennom genene sine, så gjennom oppveksten, og så hva man risikerer å bli tilbudt av helsehjelp. Og Helse Sør-Øst har heldigvis forstått dette. Og fra 2013 så mottok vi da økonomisk støtte for et MBT-kvalitetslaboratorium som skulle bistå med kvalitetsvurdering for MBT-behandlingsenheter ellers i landet. Og jeg har tidligere vist dere den videoen fra kvalitetslaben. Og et viktig aspekt med MBT-labens virksomhet er åpenhetslinja om psykoterapi, som jeg nevnte i første time. Det er behov for mange, for pasienter, for pårørende og offentligheten å vite hva psykoterapi går ut på. At ikke det er noe
noe hemmelig, noe som foregår bak et lukket rom gjennom mekanismer som terapeutene selv bestemmer og rår over. Og det derfor vi da har lagt ut på hjemmesida til vår MBT-lab to psykoterapitimer med en pasient som dere så i og nylig så har vi gjort det samme når det gjelder gruppeterapi og det foreligger svært få innspillinger på YouTube som demonstrerer forskjellige former for gruppeterapi. Jeg hadde tenkt jeg skulle vise en liten snutt av det, men jeg rekker vel ikke det sannsynligvis, så, men jeg vil anbefale alle til å gå inn på vår hjemmeside og se på de terapiene som ligger der. La meg legge til at MBT også har blitt populært i rusfeltet, og spesielt da takket være arbeidet til stiftelsen Bergensklinikkene. De engasjerte meg som underviser og veileder i 2006, og først så måtte da Bergensklinikkene lære seg personlighetsvurdering, og da er det skin-intervjuing som er helt sentralt, og det å kunne tolke og vurdere en slik personlighetsprofil. Og dette beskrev vi da i en artikkel i psykologtidsskriftet. Og Bergensklinikkene satte så i gang et pilotprosjekt om MBT som viste overraskende gode resultater, som vi også har beskrevet i psykologtidsskriftet, og en case study i Journal of Contemporary Psychotherapy. Og dette prosjektet det evalueres da i dag med vitenskapelig av stipendiat Katarina Morken. Og for øvrig så er det da riktig at jeg er gift med klinikksjefen. Klinikkdirektøren er vel mer riktig å si, i Bergensklinikkene. Og her fra da bryllupsreisen til Darwins hjem. Det var dit vi dro i gamle dager. De ville kanskje dra til Berghaset i Wien eller Freud-museet. Men nå er altså Darwin, folkens. Og evolusjon og mentalisering, det henger sammen. Og det er etter min mening da nøkkelen til å forstå hva selvutvikling er. Og da det begynte å gå opp for meg, så tok jeg kontakt med Jack Panksepp, som er en av verdens fremste forskere og teoretikere om affektiv neurovitenskap. Og vi gjorde en studie sammen om primære emosjoner hos pasienter med personlighetsforstyrrelser. Veldig interessant funn. Og kanskje den mest originale artikkel som jeg har skrevet opprinnelig sett, men problemet er at det er ingen som vil publisere den. Artikkelen forsøker da å knytte primære emosjoner sammen med til evolusjon av selve. Dette er fortsatt uglesett. Fortsatt er det dessverre slik at også mange vitenskapsfolk de ønsker at selvbevissthet skal være initiert av Gud og ikke av Darwin. Så Darwin sier at enhver åndelig evne og ferdighet nødvendigvis erverves i gradvise trinn. Ånden kommer i gradvise trinn, den kommer ikke gjennom noen åpenbaring. Andre ting som jeg har holdt på med, jeg synes jeg nesten bør nevne Freddy Reddy. Det har vært vanskelig å finne bilder av Freddy Reddy. Altså, Freddy var liksom litt før Google og den digitale tid, men Freddy Reddy var en sammenhåndsust skikkelse. Noen vil kalle Freddy Norges første neger. Han var psykiater og aktivist for ANC og mot apartheid. Freddy drev og forsøkte å lære opp palestinere i Gaza i gruppeterapi. Freddy var doktor for ANC da de var i eksil, havna i bakhold. Jeg så Freddy en gang kom direkte fra Afrika med fullblown PTSD. Han kunne ikke snakke. Folk hadde blitt skutt ved siden av ham.
Og Freddy, karismatisk skikkelse, hadde brev fra Nelson Mandela, fra Yasser Arafat. Og vi skrev sammen en artikel, Must the revolution eat its children working with the African National Congress in exile and following its return? Hvor vi drøfter da utviklingen i Sør-Afrika fra gruppedynamisk perspektiv. Andre ting, altså når man i offentligheten så blir man jo stadig spurt om Carter, har du ikke noe helseråd? Her er mitt beste helsetips. Lek, vær modig og hei på Rosenborg. Det er da på professoratnivå. Andre ting. Debatter med kolleger i pressen er jo heller ikke helt uten sine underholdningsmomenter. Dette ja, Trond Berg Eriksen, professor i idehistorie, som hadde skrevet en bok om Freud, og som jeg anmeldte i Dagbladet. Trond Berg Eriksen likte ikke den der anmeldelsen. Han skriver da, av en psykiater venter man seg alminnelige leseferdigheter, evnen til å holde privat støy utenfor når noe skal tydes eller tolkes, og en viss kontroll over affektene. Carterus merkelige anmeldelser er blottet for disse egenskapene. Arme pasienter. Andre ting. Engasjement i Hamsun. Kristian Slyter, kreativ psykolog på vår avdeling, skrev hovedoppgave om mysterier av Hamsun, og vi omarbeidet den og utvidet den til en bok på Pax om selvets mysterier. Selvets mysterier, som da er en selvpsykologisk perspektiv på denne romanen. Og litt implisitt med på Hamsun selv. Så kom Inga Sletten Kollom med sitt store biografiprosjekt på Gyldendal. Og jeg ble med i teamet til Kollom. Og vi publiserte en personlighetsvurdering av Hamsun i Samtiden, som faktisk er ganske god. Hvor vi gjennomgikk slekt, eventuelle psykiske lidelser, maladaptive reaksjoner, etc., etc. Vi publiserte den og tenkte at dette kunne være et viktig bidrag til Hamsun.